på han. Jeg vet ikke ut på, jeg vet ikke hvor det var. Han fra kysten her, han i vatten her. Ok, jeg pusha her, ser litt. Tok han. Nice. En der. Oh, sniper inn på badet. Ikke gå inn i bygget. Nei, jeg prøvde allerede visst meg til å gå inn på badet. Gjerne igjen. Yes. Å, det er du. Nei, jeg har igjen. Det er en fyr på andre bygget. Der ute. Ja, inne på dassen enda. Ja, ser det. Tapp meg. Nok av to av dem. Åh, oh, god kamp. Det var en tæren som kom. Kommer en tæren? Oh. Ja! Nei! Jeg får revive meg selv. Ja. Team wipe, nice. Ok. Vi må gå mot nysykkelen, det er det eneste vi gjør. Gå vannet, gå vannet, gå vannet. Ja, men de kommer til å komme bak oss. Ja, men hvis vi er foran, så kan vi vente på det og skyte på dem mens de springer. Okay. Trust me, I know how to do this. Ok. Setter vi oss på bak med cover her nå, så skyter vi alle. Jeg har ikke sniper da. Ja da. Jeg har sniper. Noe er en der borte. Finish han. Nei. Noe en. Å, fuck, han tok meg. Ta han opp. Å, oh, fuck. Oi, nei, han må løpe. Jeg klarer deg inne. Ser jeg en fyr der? Det gjør jeg. Ja, det er. Å, nice. Ser du? Easy clap. Blir for lett, gutta. Det er bare å... Faen, det er leid. BobbyShmurda with the money bag. The money bag.